og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Ok, så nå er jeg hjemme fra Rådås. Jeg er greit fornøyd med min brunfær. Jeg giller det jättemycket, og når jeg har vært nå i Rådås, sorry å ta det jättemycket svenska, for at forut er våre svensker nede i Rådås og fest der. Jeg träffade många svensker, og jeg ble generelt, jeg hadde sykt bra i Rådås, og jeg savner allerede, så det er veldig sannsynlig at jeg drar ned i august, fordi jeg koste meg så sinnssykt. Bare sånn kjapt før jeg starter med denne videoen, vil jeg bare si det, at jeg hadde så gøy i Rådås, og jeg dro med fire veninner av meg, så vi var fem stykker. Men vi traff så mange snille folk der, folk som jobbet på Krabba, var der bare generelt, det var veldig hyggelig å møte folk og feste, og holde seg å ha det gøy. Vi traff for eksempel en guttegjeng som var svensker, men i hvert fall, i dag så hadde jeg tenkt til å ha en video hvor jeg forklarer om mine tatueringer, fordi nå har jeg fått fem tatueringer til sammen, og det er veldig mange som spør om jeg kan på en måte lage en video hvor jeg forklarer typ hvordan, hva det betyr, og de orker ikke å sitte og se når jeg tar dem. Det har jeg forklart før, men jeg tenkte at det her er ikke de siste tatueringene jeg kommer til å ta, jeg kommer nok til å ta flere. Det er de jeg har hittil, og jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Jeg synes tatueringer er kjempesexy og fin, og det på en måte, jeg synes det lager noe helt spesielt på kroppen. Og før folk kommenterer på det, så folk har forskjellige syn på tatueringer, folk synes det er stygt og at man ødelegger kroppen. Folk mener det er på en måte noe unaturlig som man putter inn i kroppen, som gjør at, altså at det er på like linje med plastisk kirurgi, noe som langt ifra sant, og andre mener at det er kjempefint. Jeg respekterer dere som synes at tatueringer er stygt, men vær så snill og hold de meningene for dere selv, for det er ikke deres kropp. Hvis ikke du har noe pent å si, så bare hold kjeft, for jeg er ikke interessert, ok? Og så vil jeg bare nevne at nå til søndag, 2. juli, er det søndag? Så er det sommertid på Voldsløkka i Oslo, og fy søren, jeg skal være der, jeg skal være en av artistene, og jeg kommer til å sitte da, tror det er i et telt ute blant 35 000 mennesker som kommer å se på. Det kommer til å ha et typ telt, folk kan på en måte, jeg vet ikke helt hvordan det blir, men folk kan ha meet and greet, og folk kan vinne meet and greet med meg, og Herman, og Vegard Harm, og Jenny Sofie, og Makeup Marlin, og alle de der. Så det er på en måte konserter med Marcus og Martinius, og sånne type ting. Så hvis dere er interessert og har lyst til å komme, så er det billetter tilgjengelig enda, og jeg linker alt der nede. Så jeg håper at dere på en måte vil komme, for dette er en sykt mulighet for både dere og meg til å ha dritfett og starte sommeren med et kjør. Men nå kan vi egentlig bare starte med denne videoen, så mine tatueringer, kjør! Ok, så vi kan starte med de første jeg har tatt. Den aller første jeg har tatt, det er den her. Jeg vet ikke om dere ser det nå, men den her som står der. Og der står det kill them with kindness, og så står det et hjerte først. Jeg husker ikke helt hvordan jeg ville ta den, på en måte hvordan tanken kom. Vi hadde lenge hatt lyst på tatuering på ribbeinet, men noe som ikke var sinnssykt mainstream. Og jeg fikk jo høre det, at det var noen som hadde reagert da, i på en måte kretsene rundt her hvor jeg bor. Skal jeg tatuere resten av sangen, eller? Det var ikke Selena Gomez sin sang. Det var ikke fordi jeg liker Selena Gomez og den sangen at jeg tatuerte det på meg. Det var budskapet i den teksten, kill them with kindness, altså drep dem med snillhet. Det er en ting som er veldig viktig for meg å huske på, fordi meg som YouTuber og offentlig person får hat. Nå er jeg veldig heldig, jeg får ikke så mye, men jeg får hat noen ganger. Jeg får folk som ikke liker meg, og det er sånn det kommer til å være hvis du er offentlig. Og da er det en veldig viktig reminder da, for meg. Kill them with kindness betyr at uansett hvor slemme de er, så bare vær snill tilbake, eller ignorer det på en måte. Er du snill tilbake til en person som prøver å såre deg, og prøver å gjøre deg vondt, da dreper du dem, fordi altså haternes mål er å få deg til å føle deg dritt. Hvis du viser da at, ja, det er din mening, jeg bryr meg ikke, du kan si hva du vil, men jeg har det fortsatt like bra selv om du sier det. Vet du hvor mye det dreper haterne? De blir så irriterte. På en måte, ja, folk tror kanskje at det bare er Selena Gomez sin sang, og så klart sangen hennes er on point, fordi teksten og alt henne synger, det stemmer, og det er noe jeg virkelig setter pris på. Den tatueringen her betyr for meg egentlig bare det at jeg må huske på, uansett hvor mange som ikke liker meg, at ikke irritere deg over det, ikke bruke energi på
på å på en måte ta igjen for de som gjør deg vondt. For er du snill tilbake eller ignorerer det, så oppnår haterne ingenting. Og hjertet er egentlig bare for å symbolisere at du er elsket uansett. Jeg er en person der ute, elsker deg. Sammen med den så tok jeg den her. Dette er da stjernetegnet mitt, som er steinbukken. Det er en V som går sånn krøll. Her ser veldig ut som en N med en krøll, men det er egentlig en V. Tror jeg da. Og den tok jeg samtidig med den her, men jeg tok Kill Em With Kindness først. Og jeg kan forklare litt med smerten også. Den på ribbeinet skal være noe av det vondeste tatueringen å ta. Nå har jeg både herfra til foran, og helt ærlig så synes jeg ikke det gjorde noe særlig vondt. Han var første gangen, ikke sant? Jeg tenkte sånn, å fy faen, det kommer til å gjøre vondt, det kommer til å skjære i kroppen min. Men jeg synes ikke smerten er noe vond i det hele tatt. Det er ikke en smerte på en måte, det er på en måte bare, du kjenner det, at noen tatuerer deg, eller skjærer deg i huden, men det er ikke vondt. Og den her kommer jeg til å bygge på, det har jeg allerede avtalt med tatueren, holdt jeg på å si, at jeg kommer til å bygge på den her. Da mamma sitt stjernetegn, pappa sitt stjernetegn, og Siva sitt stjernetegn. Det har jeg veldig lyst til å gjøre, så jeg tror jeg kommer til å gjøre det, men vet ikke når enda, men det synes jeg, fordi nå er den bare på en måte en liten prikk der. Og så den tredje tatueringen jeg har tatt er den største tatueringen jeg har, og det er kattepussen. Det er på en måte en geometrisk katt. Jeg vet ikke helt. Det den betyr for meg er egentlig bare en påminnelse over at katter er noe jeg elsker sinnssykt mye, og alltid elsket katter, og katter har alltid vært en del av livet mitt siden jeg var bitte liten. Om på en måte jeg var lei meg, så gikk jeg alltid til katten min, og jeg hadde en helt spesiell katt som het Svarte Per, som kom til meg dagen før julaften og flyttet inn. Jeg kan ha det egen storytime hvis du vil ha det, hvordan jeg fikk min første pyskatt. Han var helt spesiell for meg, og han, når jeg var lei meg, så kom han og la seg rundt hodet mitt og tørka tårene mine, og det er på en måte det at hvor mye katter betyr for meg. Og det er sikkert kjempeteit for folk som ikke liker katter, men for meg så betyr det veldig mye å ha en tatuering som symboliserer hvor glad jeg er i katter, og hvor mye de får humøret mitt opp. Så jeg synes den her, det er helt klart en av mine favoritt-tatueringer. Jeg tror kanskje det er favoritt-tatueringen min av alle jeg har. Den her fikk jeg sponset, så den her fikk jeg gratis. Men jeg tok den. Jeg har tatt 4 tatueringer på samme studio. Denne, den og den. Og denne skal vise snart. Og Aliens Tattoo i Tønsberg. Dette er den eneste jeg har fått gratis, mens de andre har jeg betalt for. Og den her gjorde ikke så vondt den heller. Den var på en måte bare noen steder gjorde vondt. For den her tok cirka en time å ta. Det var på en måte når det ble ømt at det begynte å bli litt ubehagelig og kile litt. Veldig mye, så det var egentlig bare det som var. Og så har jeg den måna her. Man ser det ikke så godt. Men jeg kommer til å lime et bilde, men det er på en måte en halvmåne med prikker som symboliserer at det er egentlig en hel måned, selv om man ikke ser den. Og det jeg tenkte bak den her, venninna mi skulle ta en tatuering bak øret. Jeg ble med sammen med 2 andre, og så tenkte jeg, har han tid til en liten tatuering på meg? Så sendte han melding og spurte hei, altså Jørgen da, spurte jeg hei, har du tid til en tatuering? Den er jo liten og sånn. Han bare, ja, det kan vi få til. Og så tok jeg telefonen min, søkte opp tatueringer, fant en jeg synes var fin, som ble den. Og tok den på under en halvtime. Så det var spontant as fuck, men jeg elsker den. Den betyr, ok, fordi man ser, når man ser på lang avstand av tatueringen min, ser man på en måte bare halvmånen. Men når man går nærmere, så ser man disse prikkene som symboliserer at den halve er en hel, bak alle skyer og alt sånt shit. Så det er veldig vanskelig å forklare, men jeg tenker det perfekt i hodet mitt. Men når jeg skal si hva det betyr, så greier jeg ikke å få det ut. Det betyr at selv om du bare ser noe, altså det gjelder alt et menneske, en handling uansett, bare du ser en liten ting. Ikke døm det for den lille tingen du har sett. Det er alltid en helhet med det, ikke sant? Som kanskje ikke syns der og da. Det er kanskje den beste forklaringen jeg har hatt hittil, men på en måte veldig viktig å vite at selv om du har et førsteinntrykk, så bare vent, fordi alt kommer til en helhet til slutt. Og det gjelder ikke alltid bare det å møte mennesker og sånn, fordi jeg får førsteinntrykk jeg også. Jeg er ikke alltid så blind til å tenke at det, åh, shit, kanskje han eller hun er annerledes enn det jeg fikk inntrykk av nå. Det er veldig viktig å ha det da, som en romaner, at vi er mennesker, og vi burde behandle hverandre bra uansett, liksom. Og på en måte, det er som regel alt, mattestykker, altså skole, venner, den betyr mye, liksom. Og den gjorde ikke vondt, det eneste var at
traff noen nerver eller noe sånt, så beinet mitt rykna litt, og tærne mine sprente, men... Så er det den siste tatueringen jeg har hittil, og den er jeg veldig, veldig, veldig fornøyd med. Jeg vet ikke hvor lenge den her kommer til å se bra ut, fordi når man er i Rådo, så tar en fylla tatuering, så vet man aldri hva man gjør. Det er sikkert mange som tenker, åh, sei, det er dritdumt av det å gjøre. Venninna mi, Synne og jeg, eller Synne tok den først, og så hadde jeg veldig lyst til å gjøre det, og jeg spurte henne veldig mange ganger om det var greit at jeg også tok den. Og det ble på en måte en vennetatuering. Jeg hadde aldri sagt noen synd ikke synes det var greit. Hvis jeg får vise den her da. Den ser sånn her ut. Det er en palme. Ja, hva betyr den? Den betyr egentlig bare Rådås. At det er et minne fra at jeg var i Rådås. Og vennskapstatuering med Synne. Så det blir på en måte sånn, alltid når jeg tenker på den, så tenker jeg på Synne. Og på Rådås. Og hun dama som tok den, fy svarte, hun var kjapp. Og den ser sinnssykt bra ut. Jeg er veldig, veldig, veldig glad for at jeg tok den, fordi den er veldig, veldig fin. Den symboliserer jo også at jeg elsker Syden og varme strøk og alt det der, for det er det beste jeg vet. Elsker å være i utlandet, spesielt varme strøk. Det er bade, sole seg. Jeg elsker det overalt i jord. På jord. Så ja, det gikk dritkjapt, og jeg hadde jo drukket litt. Men jeg hadde planlagt å ta den lenge før den kvelden kom. For jeg hadde planlagt å ta den en av de siste dagene, sånn at jeg ikke måtte styre med sand og friksjoner og sånt når jeg gikk og badet. Så ja, det ble egentlig bare sånn. Og så la jeg også merke til det etterpå at alle de som jobber på Grabbarn og Grus og generelt jobber i Rådås har en palmetatuering på beinet sitt. Så hvem vet, kanskje jeg kommer til å jobbe på Grabbarn om et par år? Neida. Ja, det her er egentlig alle tatueringene mine. Jeg håper at dere fikk på en måte svar på ting dere har lurt på og sånne type ting. Nå har ikke jeg noen syke greier over hele kroppen min som på en måte ødelegger hvordan jeg ser ut. Ja, alle tatueringene har ligger skjult, sånn at jeg kan putte klær over dem. Jeg vet ikke om det kommer til å fortsette sånn, men jeg er veldig glad i tatueringer, og jeg synes det er veldig fint. Og jeg er på en måte en type person som synes tatueringer er kunst og vakkert. Og ja, kanskje jeg en dag kommer til å angre på de tatueringene jeg har tatt. Kanskje en dag jeg kommer til å sitte der og tenke at jeg tok de tatueringene. Men det er mye bedre å angre på noe man har gjort enn noe man ikke har gjort, og... Uansett om disse ser skrukket ut når jeg er 80, uansett hva det skal være, så det er nå jeg lever. Det er akkurat nå i dag hvor jeg sitter her og filmer denne videoen. Jeg vil på en måte leve nå og gjøre det. Det blir veldig dyrt, men jeg på en måte, hvis jeg har lyst til noe nå, så gidder jeg ikke å sitte og tenke sånn. Ja, men det var 30 år da, men vi skal få noe ordentlig jobb og jobbe og være ordentlig og... Nei, men altså, drit i det da. Tatueringer blir mer og mer populært, jenta mi. Bare ta så... Ta deg en bolle eller noe og sette deg ned. Jeg orker ikke å høre på deg. Det er egentlig det jeg hadde tenkt å si, men... Og takk til alle svenske tjejer og pojker som kom bort til meg på Grabbarn og Grus, eller på i Rådås generelt, og ja, jeg er virkelig takksom. Jeg forsøker å tale jättemycket bättre svenska, men jag är inte så jättegod, eller så jättebra, men jag försöker. Så ja, tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och lämna en like, och så hörs vi! Hej då!